Da har Kaupanger åpnet høstsesongen med seier 4-1 over Skavoipol her på Kaupanger stadion. Og Kaupanger-trener Gjellaug, hva synes du om kampen? Nei, jeg er imponert over den vårsesongen vi har hatt og oppstarten vi har hatt. Så jeg har sagt at vi begynner på null poeng. Så første kampen blir jo alltid viktig. Så de første 20 minutterne er sommerferie i fotball, og så finner vi roen, og da viser vi at vi er bedre fotballag enn Skavoipolen. Og tar vare på sjansene vi får i første omgang. Så vi kommer ut i andre omgang og vet at de kommer til å satse litt høyere. Og de får noen halvsjanser, men vi finner roen da òg. Og butter av fjerde da er nesten kampen avgjort. Så god start på sesongen. Men selv om de vinner 4-1, er alt perfekt, eller? Nei, over hele fjølet så 4-1 er jo bra, men første kampen er alltid vrien. Det er nesten så å starte opp at en sesong. Vi får to uker med trening og ikke hele gjengen på plass før, noen dager før, så får ikke trene med dem vi startet med. Men vi viser at vi er en bra gruppe. De som kommer inn i dag også imponerer meg. Ikke så voldsomt over meg, så brenner noen sjanser på slutten, men må ha mer trening. Ny kamp på fredag. Da er det Dale og Dingemoen. Hvordan ser du på den? Ja, det blir tøffe. Dale, når de var her også, så de viser at de spiller god fotball, så må begynne på scratchet. Og vi vet vi er kapabel til å slå alle lagene når vi er på. Det har vi vist i vårsesongen, og det skal vi vise i høstsesongen òg. Hvordan er troppen til Kaupanger nå i forhold til før ferien? Nei, det er det samme. Vi har fått til noen fra skade. Og så det blir kamp om plassene. Det blir det. Så de må vise på treningen at de skal være i elveren de som starter i dag. Og det er mange som banker på døra i de gjerdene. Så kamp om plassene, det er sunt. Men er det mulighet å få opp noe nå fra egne rekker i klubben? Ja, du har noen gutter som er ivrige å spille fotball. Så forhåpentligvis etter 2 år så kanskje vi får opp noen unge gutter. Det er jo der Kaupanger skal være. Og så blir det jo mindre, det er jo mindre kull. Og det, så det er jo, vi må jo lete litt lokalt. Det er det jeg vil ha inn. Hvis vi skal hente noen. Men kommer noen kapsinger, så de, er de gode nok, så får de prøve seg. Men er det noen fra andre laget som også kan få sjansen i kretsligaen? Ja, da er det noen som banker på dør i dag. Og vi har hatt med noen på kampene. Så ja, jeg syns det Kaupanger 2-laget får til nå, er meget bra med Johan Landøy i spissen. Så jeg har noen unggutter der òg som banker på døra.